Frøland kraftstasjon ligger fint til ved Frølandsvatnet i Samnanger. Noen av de gamle maskinene i stasjonen er fremdeles i bruk. Da kraftstasjonen på Frøland og linjene til Bergen var ferdige i 1912, ble krafttilgangen til byen mangedoblet. Avisa Morgenavisen skrev at nå har Bergen elektrisk kraft i all fremtid. Nå får du fanden i meg så og få bitt pressebørene her. Ja, vi får prøve på det. Smeden hadde full jobb med å holde børene kvasse. Etter sprengningen skulle massene ut og taket renskast for løs stein. Arbeidet i tunnelen var hardt og farlig. De frakta opp en liten kraftstasjon som kunne lage strøm til svære kraner, et betongblanderi og til en kompressor, slik at de kunne børe med pressluft. Blant de svarte fjellene høgt der opp i nord, der de ville foster størta seg vår fjord. Sjunger jagen rallar trall og feislens hamnar berges lag, og mitt navn er Pelle Karlsson Torp.